ser på dette med samhandling som kanskje den største utfordringen til meg i forhold til de som skal hjelpe meg. Man prøver i hvert fall å legge forhånd til rette sånn at de som kommer føler litt glede ved det, da, i stedet for at man oppfører seg sånn at de ikke har noe lyst til å komme. Det jeg trenger hjelp til, det er stort sett alt, unntatt å tygge og svelge. Ellers så trenger jeg hjelp til å smøre maten, at noen gir meg mat. Jeg må ha hjelp til å drikke. Jeg må ha hjelp til å vaske meg. Alt som har med det som folk vanligvis kaller med toaletting, det er å gå på do og tisse. Jeg må ha hjelp til å bli snudd i sengen. Jeg har en personlig assistent som heter Marita. Marita, hun kjenner meg jo så godt at det blir nesten ikke noe teamwork, det blir et enmannsshow, kan jeg si, for hun gjør akkurat det som jeg ønsker hun skal gjøre, uten at jeg behøver å si noe. Så da venter jeg litt med deg, så kan du spise litt. Vi bestilte da drosje gjennom Ski Taxi og ba om å få en fast sjåfør. Og det var litt vanskelig, da. Og med mye frem og tilbake så fikk jeg da godkjent at jeg skulle bruke Bjørn. Hva er sjansen på at... Nei, jeg kjører inn, jeg tror. Du kjører inn, ja. Jeg tror det er mye bedre. Ja. Du kjente ikke på noe. Nei. Nå kom Bates hjem og klarte hvis han skulle ha fest på Saga til i kveld. Skulle på Saga? Ja. Ja. Det var 30 stykker. Så kanskje Per, for du hadde jo kontaktet litt mer med Per, forstår jeg. Kanskje han skal dit i kveld? Ja, det går så sakte her i dag. Det var såpass sprek, da. Ja. Jeg har jobbet i et oljeselskap som heter ESO. Og der har jeg jobbet da med salg og markedsføring i de siste 25 årene. Så jeg har jo på den måten skaffet meg en del erfaring når det gjelder kanskje dette med å kontakte mennesker og bli kjent med mennesker. Og når jeg da kom i den situasjonen at jeg var avhengig og måtte gå gjennom irrgangene i kommuner og statlige etater, så måtte jeg nok legge om stilen en del. Jeg måtte ha litt mer tålmodighet i forhold til tidligere. Det er egentlig et gammelt hjem, for å si det som det er. Og det med bo- og aktivitetssenter kan vel kalles for bo- og passivitetssenter, muligens. Så de menneskene man kan snakke med der, det er stort sett pleierne. Det første året da var jeg utrolig optimist, og jeg skulle jo bli veldig bra. Jeg skulle jo klare mye. Etter hvert så jeg vel det at... Jeg klarte vel kanskje ikke å nå akkurat de målene jeg satt med, men... Ganske lite av den der. Men
begynner det å bli over grensa nå. Ja. Ja. En til, da. Siste, tror jeg. Det ble jo litt rinkere, da. Jeg må med det. Ja. Han har alltid vært veldig lojal og veldig åpen og snill. Omtenksom. Så det er vel i grunn det som gjør at jeg er så glad i han fortsatt, og vil gjøre det for han som jeg gjør også, da. Så vi utfyller jo hverandre litt der, da. Til å begynne med var det fryktelig tøft. Å godta en sånn situasjon, det er ikke så lett. For livet ble jo egentlig veldig forandret, da. Og hvis ikke vi hadde hatt de ressursene som vi hadde, da, og fått den hjelpen som man fikk fra SO som man jobbet i, da, så tror jeg det er vel sånn de ofte ender på et pleiehjem, da. Men jeg har jo jobbet veldig for at han skal være hjemme, så det er jo, har jo i grunn betydd mye for meg også, da. Og at han skal kunne bo hjemme. Det ideelle målet, det må være at jeg kan fungere mest mulig i sosiale liv, og at jeg kan fungere mest mulig hjemme her, og at jeg kan oppføre meg på en sånn måte at det går an å bo sammen med. Det er vel det mest ideelle målet, tror jeg. For meg i hvert fall. Det er også å ta hensyn til mine omgivelser.